Vi har vært så heldige nå I dag å få være med Jan Davidsen ut på Gaulosen. Hva I all verden gjør vi her, Jan? Nej, I dag skal vi sætte ut lyttestationer. Vi starter et nyt NTNU-projekt, hvor vi skal se på sjøørten sin bruk af elveoser. For det har vi lært at når du skal følge radio, eller merke en fisk og følge med den, så kan man ikke bruke vanlige radiosignaler når den kommer ut I sjøvann. Og hva det vi skal gjøre her I dag? Nej, nu bruger vi en metode, vi kalder akustisk telemetri, så vi skal I dag sætte ut lyttestationer, som hører de her lyttsignalerne fra fisk. Og så I de næste ukerne, som kommer, så skal vi mærke sjøørt med elektroniske mærker. Så der bliver de registreret af lyttestationerne, vi sætter I dag. Det jo sånn at det kan virke som om sjøørreten har gått litt under radaren til de fleste. Det har vært veldig mye snakk om laks, men vi har jo en annen interessant art som sjøørret. Og hva det som hovedideen bak den undersøkelsen som du gjør her nå? Det helt rigtigt, som du siger, at der har været forsket alt for lite på sjøørten, og specielt sjøørten sit liv I havet. Sjøørten adskiller sig fra laksen ved, at den bliver I kystnære områder hele livet, og vældig ofte inde I fjordene, og vældig ofte I elveoser. Så det betyr at altså sjøørreten menneskelig påvirket, skal du si I udgangspunktet 24/7, mens laksen egentlig har store deler av perioden langt væk fra Norge. Så sjøørreten kanskje mer utsatt for menneskelige forstyrrelser, menneskelig aktivitet enn laksen da? Helt klart. Den svømmer rundt imellem havneanlæg og utbygninger og alt muligt, akvakultur, gryver og så videre hele sommeren. Laksen han stikker til havs og bliver borte. Vi jo, vi som får lov til å være med dere på her, vi jo ganske så imponert over den koblingen som vi har her mellom biologi og teknologi, skal du si, og dere akustiske lyttestasjoner som settes ut. Det jo helt fantastisk. Hvem dere samarbeider med på det prosjektet? De jobber jo med kybernetikk og jobber med utvikling av de her signalerne som blir sendt mellom fiskemærkerne og lyttestationerne. Og en av de tingene vi ønsker å gjøre I fremtiden, det å lage en undervandsfarkost, som kan følge fisk som vi har mærker. Slik at vi kan følge dem 24 timer I døgnet og måle miljøet rundt dem. Dere har jo gjort en del undersøkelser I andre vassdrag og I andre fjordsystem, skal du si, og det som vi hørte du fortalte var jo at det en veldig stor variasjon I adferd på de her sjøørretene. De følger ikke et bestemt mønster. Nej, sjøørten har ikke læst skoleboker. Det veldig stor forskjell. Noen I fjorden 2 måneder om året, andre I fjorden 10 måneder om året. Noen holder sig nær elveosen, andre svømmer langt bort og kan være 10-tals kilometer under hjemmelver, før de kommer hjem igjen. Så, og nå skal dere finne svaret på hvorfor. Det ikke bare vise at det sånn, men dere skal ha svaret på hvorfor. Ja, de siste mange årene nu, så har vi kartlagt, hvad de gjør. Nu skal vi forklare, hvorfor de gjør det.